I hjertet av Hovindbyen utvikler og bygger vi NCC fremtidens kontorbygg, Valle. Valle består av 60 000 kvadratmeter hvor alle forhold er lagt til rette for virksomheter i vekst. Valle har umiddelbar nærhet til nye Vålerenga stadion som ferdigstilles i 2017. Sammen med nye boliger som utvikles i området blir Valle en ny og spennende destinasjon med puls og et høyt aktivitetsnivå. Vallewood blir områdets arkitektoniske attraksjon. Varmt og innbydende massivt treverk gjenspeiler den nordiske byggeskikken og blir et inkluderende midtpunkt. Vallewood planlegges som et servicebygg med utadrettet virksomhet. Alle veier fører til Valle, uansett hva slags fremkomstmiddel du velger. Kollektivtransport, sykkeltrasé og ringvei gjør det både enkelt og fleksibelt for deg og dine besøkende. Til knutepunktet Helsfyr T-banestasjon er det bare 5 minutters gange. Hensyn til miljøet veier tungt for oss i NCC. På Valle kan du flytte inn i lokaler som oppfyller de strengeste miljøkrav. Lokaler med lave energikostnader og et sterkt varemerke. Valle tilbyr også en god fleksibilitet med lokaler som tilpasses bedriftens behov, både i størrelse, innhold og utforming. Sammen skal vi skape arbeidsplasser og et miljø hvor dine medarbeidere kan ta nye og viktige steg videre fremover. Velkommen til NCCs nye Valle. Velkommen til Valle for alle.